var det fisker. Det var der har vi en. Det var 6, så har vi 7. Det er flere fisker. Det er flere her. Det er flere igjen, ja. Jeg tar det. 5 i der. Så har vi 6, 7, 8, 9, 10. Der har vi en sværing. Det er 4 på rekke. Ja, det kommer flere utover der. Ja. De sitter så godt. Der har vi 5, 6. Det er min konkurranse. Og der var det. Det er faen oppe i båten. Altså. Ja, men jeg tør ikke løft seg. Finne. Det er en til. Da kommer det løpende å gå ned. Jeg liker å rekke og rå her. Ja. Det er sånn sildarn, eller? Det er sildarn, ja. Bra, ikke sild da. Jeg liker den på rekke. Jeg liker den på rekke og rå hele veien. Oi, oi, oi. Nei, vi fikk fisk da. Jeg floker. Jeg er litt om dere får fisk. Ja, det gjør ingen. Jeg får ut det. Det var kort talen av Vang Svikman. Det må ha 11 stykker, vet du sammen med det. Det var en start for en bra foling. Ja. Vi gjør rett. Vi gjør rett, ja. Jeg har gått inn på grunnen, som du sa. Ja. På natta.